Noah, hyggelig å se deg igjen. Jo takk, det er hyggelig å være her. Hvordan går det med deg? Nei, med meg går det bra. Lite skadeavbrekk her nå, men jeg er tilbake fra neste uke, så er det bare å kjøre på. Ja, fortell oss litt om hvordan din siste tid har vært, for vi har jo fått med oss at du har vært ut med noen greier. Ja, jeg fikk først en kneskade på innsiden av kneet, som jeg var ute med i 6 uker. Og så nå fikk jeg en kjenning igjen i hofta. Ikke det samme som jeg hadde med en story her, det var noe nytt. Og ja, jeg er tilbake neste uke, og det blir digre å spille fotball igjen. Frustrerende for deg selvfølgelig, som har lyst til å overbevise Reim at du skal være der. Ja, akkurat. Jeg følte jeg var inne i en veldig bra periode. Jeg leverte en veldig bra preseason, og fikk starte noen kamper, og så følte jeg flyt med å komme, og så går man på en smell igjen, men sånn er fotballen, og vi kan ikke endre det. Så nå er du her, besøker din gode venn Eddie, og tar noen dager i Trondheim. Ja, jeg skulle egentlig vært på landslagssamling nå, men det kan jeg ikke med skaden, så når muligheten bøyde seg, så tok jeg første fly til Trondheim og får kose meg litt med gode gamle kjente. Og det mange lurer på, hva tror du? Tror du at du er Rosenborg-spiller igjen til sommeren, eller tror du at du ikke er det? Nei, det vet jeg ikke om jeg kan svare på. Jeg har fått noen signaler fra begge hold, så får vi se hva som gir best mening til sommeren.